Musikk jo slik at han musikken byr bro mye om noen mennesker, og det liksom, hvis du lager noe, så treffer du noe som resonerer i en eller annen mottaker, da, så får du et slags like, fellesskap på det. Ja. Det musikk, vet du. Musikk. Det flott. Ja, nå vi I Amper Tone Studio I Brenneriveien I Oslo. Hele Klaud spillet en her I med alle egentlig alle mann på post, både trommer og bass og liksom hele bandet da, veldig stor grad live. Og så jeg sette og putla på heime som meg selv og funnet på koringer og lagt på en kassegitar her og der, og haft litt musikere på besøk og liksom putta på litt ekstra. Lyden av musikken min, den veldig påvirket av stemmen min. Det tror jeg, fordi at alltid når jeg spiller en plate, så jeg og stemmen min som I fokus. Så jeg tror nok at det som mest påvirkning på den musikken og lyden, det faktisk stemmen min, og den ganske slik wide range, og nok så slik varm på en måte da. Varm og lun, så hvis du har puttet en annen vokalist, hvis du har puttet liksom på han der War on Drugs-fyren på musikken, så vil musikken høres helt alles ut. For det første så jeg alltid vært glad I lyd, og når jeg har vært I studio for sånn, jeg har så lyst til å ha, det lät så sinnssykt bra, jeg har lyst til å ha slik hjemme, liksom. Og så har jeg bygd meg opp, så jeg har veldig bra lytteutstyr hjemme. Og det vel egentlig med en yndlingsutstyr, det en god mikrofon og et bra slik Pro Tools innspillingsprogram og noen veldig gode høgtalere der. Du prøver å lede lytteren inn I de følelsene som du har lyst til å formidle, som ligger I deg. Da. Og da egentlig lytteopplevelsen handler mye om at du skal bli dratt I den retningen og oppleve liksom akkurat den følelsen, liksom, eller få de assosiasjonene. Altså her på den platen min så har jeg liksom en så bruker David, han bruker en synthesizer som var veldig vanlig på 80- og 90-tallet. Og da får jo jeg helt, du får liksom noen flotte assosiasjoner. Du ser for deg Whitney Houston I den smilende liksom, og så hukser du tilbake kanskje når du var på lærerskole I 6. klasse, og så begynner du å røre litt da. Høretelefoner, da stenger du mye annet ute da, så da blir du liksom veldig like, lukket inn I musikken. Så da du liksom hører musikken egentlig best på mange måter. Da blir du liksom helt inne I musikken. Så det var, jeg mennes jo veldig godt da første gang broren min kjøpte et headset, det var jo helt rått. Få musikken rett I huet, intravenøst. Det at man opplever en renessanse for vinyl og slike fysiske produkt også, det tror jeg hjemme å gjøre, I alle fall for min del, så det der at du kan ta og føle på, og du kan se at der starten og der slutten, og den låten der så brei, mens den som kommer etterpå den hvis bare så brei, så ser du den stiften, så du den ned på der, og så starter musikken. Altså, en plate som jeg har hørt mye på, som jeg egentlig stadig
han ser ikke på, og det helt vanvittig flott musikk. Det Alison Krauss og Union Station, og så en plass som heter New Favorite. Og det jo, det har jo litt med det å gjøre at det nesten slik, like overjordisk bra spilt da, og bra produsert og utrolig flott lyd. Og så det så er det slik musisering som du kan få hakeslepp av, og så det folk, det jo amerikansk folkmusikk, og det skitbra. Første lyden var vel mor sin sång ved Vågga, helt sikkert. Men så mennes jeg veldig godt at bror min, som 8 år eldre, han fikk seg slik ordentlig stereoanlegg med, som heter Sansui, med egen forsterker, egen kassettspiller, og så en slik vinylspiller på toppen. Da. Og med høgtalere, og da og var jeg mye der og stål med å høre på musikk, og da var jeg for eksempel høre på Dire Straits bare, og Pink Floyd. Helt sjukt bra lyd. Og da var det nesten slik at det å høre den lyden, det var liksom fantastisk, altså.